sånn er det å være programleder. Men vi skal videre i programmet, og... Ja, vi skal videre. Unnskyld, hva er det du driver med? Nei, unnskyld. Nei, jeg må bare organisere hvem som skal sitte på med hvem, i hvilke biler. Men hold på å si, det her er midt i et TV-program. Jeg setter meg her, ja. Jeg tenkte mer at du må gå... Hvordan hadde det vært da, hvis på en måte alle foreldre skulle komme og avtalt med barna sine? Hvordan hadde... Altså, nå mente ikke jeg det her nå, altså. Ja, for det... Folkens! Ikke... Nei! Det er ikke... Kan alle foreldrene gå ut? Kan ikke det... Gjør noe annet! Vis noe! Kan ikke alle de som er fra Lørenskog sitte på med henne, da? Hæ? Velkommen til The News. Dette er hjelmen til Lasse Kjus, og her er hovedsakene. Alle barna syntes det luktet vondt, unntatt Märtha. Det var hun som hadde fjerta. Alle barna var greie, unntatt Brage. Han var en pest og en plage. Alle guttene gikk med skinnjakke, unntatt Ole. Han gikk med kjole. Men først skal vi til en park i Østfold, der alle barna hadde pene sko, unntatt Britt. Hun hadde tråkket i en hundedritt. Det var altså her, i denne parken, det skjedde. Tror du ikke på meg? Skal vi vedde? Hva var det som egentlig skjedde? Vi gikk over gresset mens vi pratet og lo, og alle barna har jo pene sko. Ja, så på mine er de ikke fine. Men Britt, hva har du å si? Her er bæsjen du tråkket i. Jeg sendte en tekstmelding og holdt på med mitt, så tråkket jeg rett oppi, og nå er skoen full av dritt. Æsj. Ja, det er bæsj! For en splash! Åh, jeg får flash! Trenger du nytt stash? Jamen, jeg har jo ikke cash! Disse skoene synger altså på sitt siste vers. Goodbye, my shoes! Goodbye, goodbye! Hallo! Gjerningshunden er altså fortsatt på fripot. Politiet jobber med saken. Her er noen som skal få ris på baken. Nyhetene er over. Nå legger jeg meg og sover.